Leder av justiskomiteen Lene Vågslid besøkte tirsdag landsmøtet til Politiets Fellesforbund. I går avfeide justisminister Tor Mikkel Wara at det finnes noen jobbgaranti for politistudentene, og sa blant annet at det var et løfte de hadde kommet med i 2013, men ikke nå. En forklaring Vågslid ikke var videre imponert over. Nei, først og fremst så innrømmer ikke justisministeren at hans eget parti utstedte en jobbgaranti, som ikke bare er en viktig sak i forhandlingene med Høyre, men det gikk til valg på det. Og da blir det nesten litt komisk å høre at det er noe som kanskje bare gjaldt da. Sannheten er at det er kun FRP som ga en slik jobbgaranti, og de styrer Justisdepartementet, og de innfrir ikke på sitt eget løfte. Arbeiderpartiet har i sitt alternative budsjett foreslått 400 millioner ekstra til politiet. En økning som først og fremst skal styrke nærpolitiet. Arbeiderpartiet prioriterer politidistrikter. Vi foreslår å bruke IV 400 millioner mer på politiet til neste år, der 340 av dem skal gange til politidistrikter. Og det er fordi vi mener at det handlingsrommet som man må ha rundt om i de 12 distrikter er alt for dårlig slik det er i dag. Vi mener at politidistrikter må kunne ansette den kompetansen de mener de trenger, og veldig mange politidistrikt trenger langt flere politiansatte. Du rister litt på hodet her når justisministeren sier i videoen fra i går at man er i ferd med å nå målet om 2 per 1000. Er du ikke helt enig i det? Nei, jeg er ikke helt enig i det. Og her blir det litt slik tull med tall. Statsministeren har jo sagt til meg i Stortinget at de har ansatt 1500 nyutdannede politistudenter. Det er ikke de tallene vi får når vi spør departementet om hvor mange som er fast ansatt i politiet. Vi mener at en må oppbemanne bedre. En er nødt til å forhindre kutt i drift til neste år. Jeg er enig med Sigve Bolstad, som sier at hvis det budsjettforslaget som nå ligger på bordet får flertall, så gjeng med et år i møte med nedbemanning i norsk politi. Allerede har Øst, Sør-Øst og Oslo meldt om at de vil måtte kutte i antall ansatte til neste år med det budsjettet som nå foreligger, noe Vågslid mener er alvorlig. Ja, det er dramatiske tal. Og det som egentlig er mer bekymringsfullt, det er at regjeringen ikke deler denne virkelighetsoppfatningen. Vi opplever jo å bli møtt med at det har vært en historisk satsing på norsk politi, når vi prøver å adressere de reelle problemstillingene. Derfor så håper vi da at KrF da kan forsøke å påvirke budsjettet slik at vi får en bedre ressurssituasjon for politidistriktene. Det trenger vi for at politiet skal kunne komme raskere til staden, for at nærpolitiet i hele landet skal kunne arbeide med alvorlige straffesaker. Det er viktig for trygghet for folk.